kvinner tjener mindre enn menn. Helt konkret så tjener vi i snitt 87,9% av det menn tjener. Og nei, det handler ikke om at kvinner jobber mindre, fordi akkurat det tallet er basert på årslønna til kvinner og menn. Og nei, det handler ikke om at man tar mindre utdanning enn menn. Når man sammenligner kvinner og menn som har lik utdanning, så er det fortsatt store lønnsforskjeller. Faktisk så er forskjellene størst for dem med høyest utdanning. En dame som har 4 års høyskoleutdanning vil i snitt tjene 80% av det en mann med like høy utdanning har. Årsaken er et kjønnsdelt arbeidsmarked, der noen yrker er veldig kvinnedominert og noen veldig mannsdominert. Og tilfeldigvis så er det sånn at alle de kvinnedominerte yrkene er mye lavere lønna enn de mannsdominerte yrkene. Det er Rødt imot, derfor kjemper vi for likelønn.